Hjertelig velkommen til en flunkende ny sesong av Kongen Befaler. Brenn opp dette brevet raskest mulig. Der vi i gang. Ja, brevet brenner det, brevet brenner det. Jeg tenkte at det skulle bli pulverisert. Ja, for du tenkte noe, ikke sant? Flytt 10 halvliters glass til campingvogna. Au! Au! Hva i kofferten? Nei, altså, jeg ser et eple pluss et tre. Denne var ikke det. Epletre? Skjønner ingenting! Dere skal altså nå, en og en, frakte pappesker gjennom denne banen som dere ser her sånn. Hvor er det jeg er? Gi Olli høyest mulig puls. Opp med klukken! Nei, kom igjen, hopp da! Hva er det fikk dere aller mest, Olli? Å dø, kanskje? Fortere! Får du mye puls nå?